I 2015 så gjennomførte regjeringen det de kalte nærpolitireformen. Det er i realiteten blitt en politireform som er blitt helt fjern fra folk. Og den rekke lensmannskontorene, deriblant dette prosjektet. Og etter at vi vet at vi kom, så jobber jo kjærlighetene for at det ikke skulle bli det. Og det er jo ganske stemt i Stortinget. Men vi ser at det egentlig er tomt bygg. Man må kanskje gjøre en avtale om å møte politiet der, og for Skjervøy kommune så er ikke det godt nok. Vi er et internasjonalt samfunn, og vi trenger politiet til stede for Skjervøy. Vi trenger politiet nært folk, derfor så trenger vi lensmannskontor på Skjervøy, men mer enn bare på.